Daniel Lange er gjest. Hashtag 36 Super Mario Galaxy. Hallo, velkommen tilbake til en ny episode med Daniel Lange fra Super YouTube. Og i dag så spiller vi mer. Oh yes. Så som vanlig så stropper vi på, og så setter vi i gang. Så det forvandles til et lite påskeegg. Det er ganske kul egentlig når du tenker på at ok, det her skal være et romskip liksom, og så ser man det egentlig ikke for seg når man begynner spillet, men nå liksom, når vi ser på det nå, så er jo det faktisk kult. Shit! Her er det ingenting som skal stoppe oss, vi skal på vandring. Unna veien, folk! Det er et varpefild inni der. Bare gå, de er på innsiden. Ok. Mario kan sveve mens han springer. The faith of the universe. Er dere klare? Siste stjerna, siste på Super Mario Galaxy. Jeg knekker opp og setter i gang. Dette er Faith of the Universe. Hva er det for noe? Universale ting. Der har du universets universale ting. Supert. Kommer du til å gå på siden? Nei, du gjør ikke. Ok. Men det gjør du. Så vi følger med deg. Parkour. Nice. Det er sånn det skal være. Det her gir parkour en helt ny vinkling. Å springe på veggen, liksom. Så, ned nå, da. Okay. Nei, men du er dum. Dum er ikke lett. For jeg skal springe på veggen. Jeg er Spider-Man. I en litt feitere form. Jeg er ikke god til noen ting, tydeligvis. Du spiller Mario, heller. Tror jeg. Jeg er ganske sikker på at jeg ikke er så veldig god til å se til det her, men... Vi prøver, da. Kommer oss ikke noen vei av at vi ikke prøver. Skal vi se. Oi. Ja, det går litt bra. Shit. Banen her er jo helt utrolig kul, liksom. Vanvittig mye forskjellig. Oi, nei. Åh! Wow! Det kunne vært dødelig. Kunne vært skikkelig dødelig. Føler at det er en blanding av alle slags type baner som jeg har vært borti. Nei. Kom an! Æsj. Ikke så lett, tydeligvis. Vi prøver på ny. Ja, nå må jeg gjennom... Ja, ok. Jeg må ha matt et lite stykke tilbake, men det går fint. Sånn, og så går de opp. Sånn. Supert. Konsentrasjon. Nå har jeg fullt liv igjen. Siden jeg vet halvveis hvor den banen er, så er det mye lettere for meg nå da, å få det til bedre. Ikke sant? Bare ikke dø! Tusen takk, Mario. Tusen takk, prinsesse. Tusen takk, kongen og dronningen av Norge. Oi! Nei! Nei! Ikke gjør det, det er en dum... What?
Jeg får det ikke til! Vær still da! Eller greia. Nei, det går jo selvfølgelig ikke. Jeg kan ikke jukse meg til å komme meg på andre siden, liksom. Det går ikke. Jeg har lyst til å prøve det. Vi prøver det en gang til. Det kunne gå. Kanskje jeg hadde klart å hacke spillet litt, ikke sant? For det er jo der. Så hvis jeg da hopper ut her. Så, tok jeg en snarvei. Faktisk utrolig stor snarvei også. Jesus. I'm just saying, there was something. Bare, jeg bare skipper masse plattform her. Da vet man at det er en mulighet, så da kan jeg utnytte det til min fordel flere ganger. Men her derimot tror jeg ikke jeg skal prøve å utfordre skjebnen. Der er det faktisk farlig hvis jeg gjør en tabbe. Ja! Kom! Ok, men det går fint, fordi vi har nettopp oppdaget en måte å komme seg, å komme oss på en rettferdig måte. Ja. Supert. Supert. Veldig bra. Godt jobba, Daniel. Tusen takk. Det var en ære. Ok, vi skal få til dette, seriøst. Vi har masse stjernebidder i hvert fall. Nei. Det er mulig. Ser dere? Det er mulig. Jeg må bare få det til. En usynlig vegg skal ikke stoppe meg. Fordi jeg er en sånn der Mario-spiller. Der. Perfekt. Nice. Ja, sånn. Nice. Det er kaldt her, ja. Ok. Shit, backflip. Det var ikke helt det jeg ville at du skulle ta, men jeg trodde jeg kom til å synke inn i evigheten og forbi den greia der. Men det gjør tydeligvis ikke, så det er kos. 250. Jeg får bare nye sånne ekstra liv hele tiden. Det er kos. Ikke rød. For det er ikke kos. Ikke rød! Vær en snill liten pike nå, Mario. Fordi det er det du er. Du er ikke en stor barsmann, du er en snill liten pike. Med en liten sånn der, du driver på med cosplay, det er det du gjør. Ok. Jeg tar den. Shit, her puffer det! Åja, opp ned, ja. Ok. Andre veien, ja. Ok, ok. Ok. Det er én igjen. Og nå tror jeg på siste, så dette blir gøy. Jeg er veldig usikker på hvordan dette kommer til å gå. Men jeg ser jo ikke en dritt. Jeg ser jo ikke en dritt! Daff! Dash! Ok. De jobber imot deg, mot meg. Det er en konspirasjon. Mot Mario. Selvfølgelig. Ah! Det var nesten, ok? Det var nesten! Jeg går sånn, seriøst, dette ble en superlang episode, jeg beklager. Come on, come on, come on! Sånn, nice. Konsentrerer meg litt, og så skal vi klare dette. Det går fint. Jeg bare beaster igjennom. Man blir litt svimmel, altså, når ting går ikke helt sånn det skal gå. Nei, men ikke ta backflip da, Mario. Hmm.
Ok. Damn. Der, der, nå. Nå. Yes. Ser du at det presser seg Peach, vel? Det var ille fordi hun med oss. Jeg vet ikke hvilken stemme jeg ga på han der i begynnelsen, altså. Men det går fint. Ok, så nå kommer han til å ødelegge plattformen, er det det du sier? Jeg trenger den der, da. Liksom. Oi, shit, han ligger foran meg. Ok, nå lenger. Sånn, salto! Parkour, flip! Foran! Well, hello, Bowser. Endelig! Du kom hit akkurat til tide for å se skapelsen av min galakse i midten av universet. Se og grin! Fra denne galaksen så kommer jeg til å seire, heire, seire, faen, er det rule, hva er det? I'll rule the great galactic empire. Hva betyr det? Styre det fantastiske galaktiske empiret med Peach ved min side kommer til å være for evig. Jeg skal rule hverste stige ting hjørnet av galaksen. Så Mario, som du kan se, så har jeg store planer, og jeg skal stumpe dine ned i dass. Jeg tror ikke det var det han sa, men vi prøver. Ja, kanskje må man gjøre noe. Det er en kul ting. Sånn. 1, 2, 3. Ble det en ball? Hvorfor blir det en ball? Bowser, slutt å være en ball. Hva har jeg sagt om å være en ball? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Og så blir det en ball. Sånn. Og så blir det en ball til. Og så blir det en ball til. Og så faller vi over til neste universale grensesprengende ting. Så er det poenget at jeg skal ta den på deg nå. Ja, det er den der med meg. Så blir det sånn der ball. Sånn, så blir det en ball til. Han har ikke en sjanse, dessverre. Lille stakers Bowser. Jeg beklager, Bowser. Vi drar ut på eventyr. Og nå er vi på den siste. En, to, tre. Og så må du oppe. Ok. Ja, det var det på, det var det der, ja. Det var den måten der. Da hadde jeg rett, da. En. Han ble skikkelig sinnet. Jeg liker bossfightene med Bowser, jeg er så koselig. Er vi? What? Nei, ja, ok. Ja, greit. Det var nesten det som skulle skje. Sånn, og så hopper du. Sånn, så blir du varm i trusa. Sånn, og så blir du snurreball. Blir du snurrespett. Der! Det var det! For så vidt, så var det alt. Nå blir Bowser en liten ildkule, og han brente opp i atmosfæren. Men han kommer tilbake da, selvfølgelig, som alle andre fiender. Og denne stjernen så akkurat ut som alle de andre stjernene, men det er den siste stjernen. Det er den stjernen som skal få alle til å bli glad. Jep. En er lagd av gull,
Ikke noe løgnestreker her, den laget av gull. 120% gull. Jeg sjekket det med gullsmeden. Det ekte. Jeg lover. Du fikk best for seg da! Oi, prinsessa ble kastet ut overboard. Men det har ikke noe til, fordi jeg er Mario, jeg kan også fly. Og dette er et romantisk øyeblikk. Er så romantisk! Og der gikk galaksen hans i oppløsning. Tror jeg. Og allting smelta inn mot sitt, og det ble en tyfon. Se på han da, stakkars Bowser. Jeg synes det er synd på han. Litt dritt, litt på så mye. Nei, min galakse, mitt empire, det kan ikke skje! Det ble en supernova! Oi, der blir vi blåst bort som Team Rocket. Armageddon! Alt sammen blir dratt ned i et sort hullet. Visste dere at hvis man blir dratt gjennom et sort hull, så er det faktisk en... en teori om at man blir teleportert på andre siden av universet. Og en annen teori er at man kommer ut til en annen dimensjon. Og en mer realistisk teori er at man dør. Så dere kan gjette dere til hva dere har lyst. Men nå ble den lille lua, den ble til en stjerne. Tror jeg. Der, se der. Der ble den til en stjerne. Hører dere barnegråten? Det er så koselig med nyfødten. Hører du babystjerna? Disse nyfødte kommer til å vokse opp til å bli galakser en dag. Når stjerner dør, så blir de til stjernestøv og sprer seg rundt omkring i kosmosen. Og etter hvert så vil stjernestøv forme seg til å bli en ny stjerne, og så fortsetter livets syklus. Men syklusen stopper aldri, og den syklusen repeterer seg selv aldri helt den samme måten. Så, du ser. Du skjønner. So you'll see. Så kommer du til å se. Det var den mest riktige oversettelsen av det der. Tror jeg. Jeg er ikke helt sikker. Men Mario her er blitt... han har en sommerfugl. Og nå er ting tilbake. Se så fint! Det er så fint! Oi, en delfin! Nei, det var en hai, never mind. Nei, det var din mor, never mind! Jeg beklager.
Der er den igjen. Er det en fisk? Er det en val? Nei, det er mora di. Beklager. Å, se på hun. Det var en røff kveld i går, tror jeg. Og der er Bowser også, faktisk. Halla Bowser, hva skjer da? Se på hun. Peach har en sånn ting for Bowser også. Det er en sånn skikkelig sånn rar kjærlighetstrekant der. Yes, alt liv. Som bærer essensen i stjerne. Til og med dere. Welcome, new galaxy. Det var det, mine damer og herrer. Tusen og hjertelig takk for at du så på Super Mario Galaxy Let's Play med Daniel Lange for Relatio. Hvis du likte videoen, legg en tommel og kommenter gjerne i kommentarfeltet. Abonner gjerne på kanalen og sjekk meg ut på sosiale medier og Johan. Sjekk ut Relatio på sosiale medier, linker står i beskrivelsen. Sjekk ut min egen kanal, Daniel Lange Plays. Linker står også i beskrivelsen, og eller klikk til det her i beskrivelsen bakpå. Under med det, så ses vi i Super Mario Galaxy 2. Tusen hjertelig takk for å så på. Vi snakkes. Det skal bare vite hva som skjer i neste Super Mario Galaxy, altså, for det er interessante greier. Du er en dust.